Da skal vi ha om Jesus i Bibelen, og litt om hans fødsel. For fra Jesus ble født, og mens han levde, så studerte han de gammeltestamentlige skriftene. Og han fann seg sjøl i Bibelen. Når han leste de bibelske historiene, så så han at disse historiene, de handla om meg. Historia om Moses, historia om Josef, Samson, profetene, alt dette handla om meg. Og så fant han bibelvers som fortalte detaljerte ting om det som skulle skje med Jesus mens han levde. I Mika 5,1 så står det blant annet: Du, Betlehem, Efrata, den ringeste mellom ættene i Judea, for deg skal jeg få meg en mann som skal være herre over Israel. Han har sitt opphav i gammel tid. Han er fra eldgamle dager. Dette handler om Jesus som skulle bli født i Betlehem. I Jesaja 7,14 står det: Difor skal Herren sjølv gje dykk ei teikn. Sjå, ei møy skal verta med barn og føde ein son, og ho skal kalle han Immanuel. Har dere hørt om det? Har dere hørt om det noen gang? Ei jomfru som ble med barn og fødte en son som heter Gud med oss. Ja, det er jo Jesus. Jesaja 9,2. Det folk som ferdast i mørkere skal få se et stort lys. Over de som bor i skuggelandet skal lyset stråle. Og her skjønner vi at det er Jesus som er dette lyset som blir tent i mørkere. For mørkere lå over hele jorda, så sa Gud bli lys. Jesus kom og lyste opp til bærelsen. Vi så hva som var rett og galt. Samtidig så var det sånn at stjerna, den lyste opp på himmelen, slik at alle så denne stjerna som varsla om at en son, en konge, skulle bli født. Så ser vi hvordan de bibelske profetiene går i oppfyllelse på flere måter, både bokstavelig og billedlig. Jesaja 9,6. Et barn er oss født, en son er oss gjeven. Herreveldet hviler på hans skuldre, og han skal kalles underfull, rådgiver, veldig Gud, evig far, fredsfyrste. Jeremia 23,5. Så dager skal komme, lyder ordet fra Herren, da jeg let en renning vekse fram i Davidshetta. En renning, altså en son i Davidshetta. Jesus kom ifra kong Davids ett. Han skal være konge og styre med visdom og gjøre rett og rettferd i landet. Jesaja 53,5. Skrevet 700-800 år før Jesus ble født. Hvem tror dere dette handler om? Men han ble såret for våre brudd, knust for våre synder. Straffa lå på han. Vi fikk fred. Ved hans sår ble vi lekte. Hvem ble knust for våre synder? Det står om Jesus på korset. Salme 16,10 kunne Jesus utenat. Når han døde, så gikk han ned i dødsriket. Og da står det: Du gjev ikke min sjel over til dødsriket. På den tredje dagen sto han opp, og han klamret seg fast i dette bibelverset mens han var der. Salme 22,2. min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Det var kong David som skrev dette 1000 år før Jesus ble født, og Jesus ropte det ut på korset. Min Gud, David skrev det som om det gjaldt seg selv. Samtidig profeterte han om Jesus som skulle komme. David som levde helt 100% på ordentlig i historien. Han var samtidig et bilde og et frampeik på en konge som skulle komme. Hør på dette da, Salme 22,17. Hunder samler seg om meg. Hunder, det var alle de som ikke var jøder. Jesus kalte en gang en kananesk kvinne, syrofenikisk kvinne, for hund. Så sa hun: Ja, også hundene et smulene som fell fra barna sine bord. Hundene, det er romerne, hedningene, de samler seg rundt Jesus. En flokk av valgsmenn kringset meg. David skriver dette, og han opplever dette, men samtidig taler han på vegne av Jesus 1000 år senere. En flokk av valgsmenn kringset meg. Det er Jesus på korset. For hør hva som skjer videre.
De gjennomborer mine hender og føtter. Var ikke det som skjedde på korset? De gjennomborer hans hender og føtter. Dette står 1000 år før Jesus ble født. Og dette er bare et lite knippe av de profetiene og bibelordene som står om Jesus. Så Jesus finner seg i enkelt vers, av og til i et halvt vers, i en historie som handler om noe helt annet tilsynelatende. Og så leser han det til seg selv. Og så leser han bibelske historier om enkeltpersoner. Og så ser han, dette også handler om meg. Samson, den helige ande kom over han. Og så fikk han voldsomme krefter og styrke til å bekjempe sine fiender. Jesus fikk de samme åndelige kreft over seg i den helige ande. Og Samson, før han ble født, så fikk foreldre hans også englebesøk. Josef, ikke Josef adoptivfar til Jesus, men Josef i det gamle testamentet, han som fikk denne flotte kappa som ble selv som slave til Egypt. Hva skjedde med han? Han ble kastet i brønnen av sine brødre. Jesus, han ble kastet i fengselet etter avhøret hos ypperste presten av sine brødre, av jødene, blant de skriftlærde og de eldste, så kastet de Jesus i brønnen, i fengselet, overlatt for å dø. Og så ble han videre overlevert til Romerriket, for de kunne ikke dømme han til døden. Slik Jesus ble overlevert til ismalittene og senere egypterne. Han ble selv som slave til Potifar, Josef. Slik Jesus ble solgt til romerne, solgt som slave for 30 sølvpenger av Judas. I Zakaria 11:12 så står det, lenge før Jesus ble født, står det, da vog de opp lønna mi 30 sølvstykker. Til og med at Jesus skulle bli solgt for 30 sølvpenger, står det skrevet i det gamle testamentet. Når han hengt på korset, så står det i salmene at de skal dele mine klede mellom seg, at kappa hans ikke skal bli revet sund. Og det står i det nye testamentet at Jesus hadde en flott kappe som var vevd i ett stykke ovenifra og ned. Og den ville ikke de rive stykker og dele mellom seg, men de kastet lodd slik at en kunne få den. Det står skrevet ned i detaljer i det gamle testamentet om hele Jesu liv, fra hans fødsel og til han død, til hans død. Og Jesus kjente skriftene og visste hva som skulle skje, og han hadde lest om det. Og etter at Jesus, eller Josef, det blir nesten for det samme, etter at han er i Egypt, og så gjør han det ganske bra, han går omkring og gjør godt, og så blir han kastet i fengsel for en uskyldig anklage. Og var ikke det Jesus, han fikk uskyldige anklager som gjorde at han ble kastet i fengsel. Josef hadde ikke gjort det han ble skyldet for, og heller ikke Jesus. Men så kommer Josef opp ifra fengselet. Han får nye klede, og han står ved faraos høyre hand som nest øverste i det egyptiske riket. Når Jesus kommer opp ifra dødsfengselet, dødsriket, så får han en ny herligdomskropp. Han får nye klede, og så setter han seg ved faderens høyre hand. I dette bildet så var farao et bilde på Gud Fader, og Josef på Jesus som skulle stå ved hans høyre hand. Og hva gjorde Josef når han ble opphøyd til denne stillingen? Han delte ut brød og mat, slik at mennesket kunne få overleve. Han berger deg fra sveltedauden. Hva gjør Jesus nå, når han er ved Faderens høyre hand? Han deler ut livets brød til oss, slik at vi kan leve og ha evig liv. Det brødet som Jesus vil gi oss, blir ikke vi smoltne av igjen. Det er mettet og gir evig liv. Så alt som skjer i det gamle testamentet, jeg tror på hver eneste historie at den skjedde slik det står. Samtidig så forteller den historien om Jesus når han skal komme mange 100 år eller 1000 år senere.
Hele Bibelen er en profetisk bok. Og jeg tror til og med at denne boka forteller ting om deg når du leser i Bibelen. Både det gamle og det nye testamentet, så vil du kjenne deg igjen i en del av disse bibelske personene. Og den hellige ande vil bruke disse historiene til å tale inn i ditt liv. Har dere lest historien om dronning Esther? Om Ruth? Daniel? Josva? Kong David? Salomo? Samson? Mange andre bibelske personer. Les Bibelen og la det tale til deg. Den hellige ande vil bruke det. Og så ble Jesus født i Betlehem, slik skriftene hadde forutsagt. Til og med det var Herodes som var kongen når Jesus skulle bli født. Til og med han tilkalte de eldste når disse vismennene kom og spurte, hvor skal Messias bli født? For da visste han at der kunne han leite etter denne kongesønnen som var født, slik at han kunne drepe ham. Til og med kong Herodes, som var en ond mann, fryktelig vond. Han drap en mann av sine barn og søsken for å bevare makta. Til og med han trodde at Bibelen var sann. Han trodde at de gamle testamentene skriftene snakket sant. Og han stolte på dem, men han ville ikke følge dem, annet enn å bruke dem til sin egen fordel. Og så drap han alle guttebarn under 2 år i Betlehem i håp om å få drept Jesus. Og så vokste Jesus opp i Nazaret. Og det finnes også bibelvers på det, at han skulle vokse opp i Nazaret. Og hvor bosatte Jesus seg når han var voksen? Da ble han jaget fra Nazaret og bosatte seg i en by som heter Kapernaum, som ligger ved Genesaret sjøen. Har noen av dere vært der? I Kapernaum, der er det bare steinrøys nå. Der bodde Jesus, helt nært til sjøen.